Trinas urtepodd. Ja, det var vel en søt liten intro det. Jeg håper at dette blir bra. Velkommen skal dere være til min nye podcast, Katrinas urtepodd. Og jeg er selvfølgelig Katrina, Katrina Tapio heter jeg, og jeg driver altså nettstedet katrinasurtehage.no, hvor jeg selger hudpleieprodukter som jeg har laget selv på kjøkkenet mitt her i Kjettenmarka, med urter som jeg har dyrket selv i min egen hage. Og som dere kjenner, så vil antageligvis denne podcasten handle mest om urter, men også en god del annet. Vi skal blant annet, så skal jeg delta i alternativmessen i Klæbu i neste uke. Det blir den 12. og 13. oktober, lørdag og søndag. Starter klokka 10 på morgen i Klæbu Kulturhus. Jeg håper at så mange som mulig kommer. Men da skal jeg blant annet så har jeg tenkt å intervjue litt folk. Fordi det kommer så utrolig mye spennende mennesker dit. Det kommer sånne som meg selvfølgelig, folk som lager ting for hånd, folk som lager hudpleie, vokslys og diverse sånne ting. Men det kommer også folk som driver med tarot, akupunktur, medium, sjamaner, allt möjligt spännande ska ske i kulturhuset i Klæbu i nästa vecka. Så det blir väldigt artigt. Jag hoppas att flest möjligt är villiga till att låta sig intervjuas. För det har jag alltså tänkt. Jag tar med en liten mikrofon och så ska jag gå runt och plaga lite folk. Ja, vad ska vi snacka om idag då? Jo, jag tänkte att jag kunde säga lite grann om min bok och kanske också läsa lite grann från någon av de första kapitlerna. Jag har alltså skrivit en bok som heter Den opprinnelige medicinen. Det är en bok om naturmedicin, urtemedicin och naturterapi. Det är ting som jag är väldigt intresserad i och som jag syns att är otroligt spännande. Det jag hade lust att göra med denna boka var alltså att skriva en bok som inte allerede fantes. Fordi det finnes allerede veldig gode skilder til informasjon om urter og blomster dersom man har lyst til å lære seg om det. For eksempel så har jeg en av de med meg her i min lille studio i dag. Spiselige ville vekster av Anna Elise Torkelsen og Hermod Karlsen. Det er et lite kompendium som får plass i lomma di når du går ut på tur. Veldig flotte bilder, enkle forklaringer og veldig brukbar liten bok, så den vil jeg absolutt anbefale dersom du er interessert i å lære deg mer om ulike ting i naturen som går an å spise eller bruke på andre måter. Så finnes jo også klassikeren Medisinplanter i Norge av Rolf Hjelmstad. Den vil jeg alltid anbefale veldig sterkt. Den er en utrolig fin kilde til masse informasjon. Det er også samme mannen som har laget nettstedet Urtekilden eller rolf.no. Utrolig bra ressurs som jeg selv har brukt masse. Gjetter vel at alle bruker den som håller på med sånn her. Så jeg vil jo selvfølgelig anbefale alt som Rolf Hjelmstad har skrevet. Han er jo guruen på dette temat. Og jeg lot meg jo inspireres av hans bok. Titelen min kommer faktisk fra introduksjonen til hans bok. Han skriver altså i sin bok Medisinplanter i Norge, så skriver han at fordi urter har brukt som medisin i tusenvis, hundretusenvis av år, så burde de egentlig ikke bli kalt alternativ medisin, men opprinnelig medisin. Og jeg syntes det var
litt av en tankevekker. Veldig kul ting å si. Så jeg tok rett og slett og stjal dette utsagnet og brukte det som titel til min egen bok. Den opprinnelige medisinen. Den finnes selvfølgelig å kjøpe på nettstedet mitt, dersom du er kjapp. Fordi nå begynner jeg faktisk å gå tom. Det har vært overraskende populært. Og tydeligvis mange som har lest den og synes at den var ganske bra. Så jeg får vel anbefale den. Den finnes å kjøpe på mitt nettsted katrinasurtehage.no. Og dersom du kjøper den av meg og ikke fra Ark eller Nordli, så får jeg mye mer penger. Så tusen takk for det. Jeg får faktisk bare 30 eller 40 kroner hvis du kjøper den fra bokhandelen. Mens dersom du kjøper den direkte fra mitt eget nettsted, så sitter jeg jo igjen med hele profitten selv. Andre måter du kan støtte meg på, hvis du har lyst, er jo også å gå inn på patreon.com/KatrinaTapio. Der finnes jo massevis av bonusepisoder og annet spennende innhold som er kun for medlemmer. Mye av det er jo også for alle. Men dersom du har lyst å høre på enda mer av podcasten min, så får du tak i det på patreon.com. En kan også støtte meg ved å gi en enkelt donasjon dersom en går inn på katrinasurtehage.no og scroller helt ned, lengst ned på siden, så finnes det en donasjonsknapp dersom du er interessert i det og syns at jeg gjør noe interessant. Og hvis du syns at podcasten min er bra. Så, til saken. Jeg tenkte at jeg kunne starte med å lese litt fra boka mi. Så jeg starter rett og slett i kapittel 2, hvor jeg skriver litt om Hippokrates og naturmedisin. Kapittel 2. Hippokrates og naturmedisin. Betydelsen av mat og fysisk aktivitet for helse og velvære. Hippokrates var en gresk lege som har blitt kjent som legekunstens far. Han anses som opphavsmann til den hippokratiske legeeden, som har vært holdt i hevd helt til vår egen tid. Han virket som lege og underviste medisin på øya Kos i det østlige Egeerhavet på 400-tallet før vår tid. Han var altså en pioner innen naturterapien, som da bygger på ideen at naturen har helbredende krefter for kropp og sjel. De hippokratiske tekstene uttrykker en bestemt medisinsk tradisjon som understreker betydningen av nøkterne iakttagelser ved sykesengen og tar avstand fra all spekulativ diagnostikk. Det gir også praktiske råd om hvordan man kan forebygge og behandle sykdommer med hjelp av naturlige midler, slik som kosthold, livsstil, urter og oljer. Og noen av de mest kjente tekstene, det er aforismene. Det er korte, slående setninger om terapi og prognose eller generell livsvisdom. Som for eksempel, kunsten er lang, livet er kort. Det er en aforisme, ikke nødvendigvis fra Hippokrates, men han har en god del slike. Hippokrates hadde altså et holistisk syn på helse og sykdom, og han var jo den som oppfant den teorien om de ulike humørene. Han mente altså at kroppen består av fire grunnleggende væsker, blod, slim, gul galle og sort galle, som må være i balanse for å opprettholde helsen. Han så også på mennesket som en del av naturen, og mente at sykdommer kunne skyldes ytre faktorer som luft, vann og sted. Og han benyttet også mange medisinske planter i sin praksis.
Så på den tiden som Hippokrates levde, så var jo dette noe helt nytt, og noe helt utrolig å gjøre. Fordi det var jo på denne tiden som en fortsatt trodde at en ble syk på grunn av ondskefulle ånder, eller forheksning og forbannelse, eller gudenes makt, eller spøkelser, eller lignende. Så dette var jo noe helt nytt å påstå at nei du, sykdom er faktisk noe helt naturlig som skjer i kroppen av spesifikke årsaker, og som kan helbredes ved å se på grunnen til sykdommen. Og selv om mye av det han sa er utdatert idag, så er jo fortsatt mye av det grunnleggende teoretiske som han foreslo, er faktisk fortsatt i bruk idag. Som for eksempel betydningen av motion og sunn mat. Det er jo noe som bare er mer og mer i tiden. En vil jo gjerne medisinere seg selv minst mulig i dag, og gjerne bruke naturlige metoder for å holde seg sunn. Så det er jo gjerne det boka mi handler om. Noen ting som han foreslo var jo for eksempel daglige bad med aromatiske urter for å rense kroppen og stimulere sansene. Og han var også en tilhenger av massasje med gode dufter fra eteriske oljer da, og mente at dette skulle lindre smerter, styrke musklene og fremme blodsirkulasjonen. Så Hippokrates bidrag til naturterapien har jo hatt en helt unik innflytelse på senere generasjoner av leger og terapeuter. Og hans prinsipper om observasjon, erfaring, individualitet og helhet, det har jo fortsatt stor gyldighet i dagens medisin. Moderne aromaterapi er jo også en naturmedisinsk behandlingsform som i hovedsak bruker eteriske oljer for å forebygge og redusere fysiske og psykiske helseproblemer. Og aromaterapien bruker faktisk ofte som en integrert del av skolemedisinen både i Frankrike og England, men den kan også kombineres med andre former for naturterapi. Så en av aforismene til Hippokrates, det er følgende, der han snakker om daglig motion. Den som er vant til hardt arbeid har en stor og robust appetitt. Han sover godt, han blir gammel, og han lever ut sin tid. Jeg synes den er veldig fin, og snakker jo veldig mye om det som er veldig populært i dag, nemlig å trene hardt for å holde seg i god form, og for å styrke beina, hjertet og hele kroppen, og forebygge alle slags sykdommer. Men så pleier han jo å si at han også sa at en skulle la mat være sin medisin. Men er dette teknisk sett sant? Det har han jo altså undersøkt. Blant annet en forskare som heter Diana Cardenas har kunnet påvist i 2013 at det sitatet finnes ikke i Hippokrates skrifter. Altså, la mat være din medisin og la medisin være din mat. Det sitatet begynte faktisk ikke å dukke opp før 1926 og utover, og begynte å bli skikkelig populært på 1970-tallet. Men det er jo gode grunner til at det her sitatet tilskrives Hippokrates, fordi han betraktet jo nemlig ernæring som et av hovedverktøyene en lege kan bruke.
Så kosttiltak spiller faktisk en hovedrolle i den opprinnelige eden til Hippokrates. I moderne oversettelser av den hippokratiske ed er jo den sentrale og er jo den sentrale betydningen av kosthold ofte noe skjult. Wikipedia gjør det jo for eksempel til «Jeg vil bruke behandling til å hjelpe syke i henhold til min evne og dømmekraft, og aldri årsake skader eller feilhandlinger». Men den opprinnelige greske eden sier bokstavelig oversatt «Jeg vil bruke kostholds- og livsstilstiltak til å hjelpe det syke etter beste evne og dømmekraft. Jeg vil beskytte dem mot skade og urettferdighet». Fordi kostholds- og livsstilstiltakene er bare ett ord på gresk. Noe sånn som diatimasi eller dietimasi. Du kanskje kjenner igjen ordet diet inni det. Og noen ganger så blir jo det bare oversatt som kostholdstiltak, men det betyr også livsstilsregime med fokus på kosthold. Fordi fysisk aktivitet er en svært viktig del av det. For eksempel så sier Hippokrates i en annen tekst at «I mat kan man finne utmerket medisin. I mat kan man finne dårlig medisin. Godt og ondt er relativt». Så med litt fantasi så kan man jo lese dette som at noen matvarer faktisk kan kurere deg, mens andre matvarer kan gjøre deg sykere. Og effekten kan jo variere fra sak til sak. Altså det kommer an på hvilken situasjon man er i og hvordan ens konstitusjon er. Så han så jo altså ikke på mat og medisiner som en og samme ting, men det er jo tydelig at han anså det som viktig. Og trening var jo nesten enda mer viktig. Og Hippokrates var fremfor alt en sterk talsmann for å gå turer. Han sier altså at å gå er naturlig trening mer enn noen annen form for fysisk trening. Og spesielt en spasertur etter middag. Det syntes han at var spesielt nyttig. Ja, det var dagens utdrag fra boka mi. Jeg håper at du syntes dette var spennende og interessant. Boka handler jo om mye mer enn bare det. Det der var jo bare starten av boka. Jeg vil også snakke en god del om urter i boka, og en god del om hudpleie, hårpleie og andre typer naturterapi. Blant annet jording, dersom du har hørt om det, det er noe veldig spennende. Skogterapi og skogsbading er noe annet veldig spennende som jeg skriver mye mer om i min neste bok også. Fordi jeg holder allerede på og skriver enda en ny bok som skal hete Naturmagi. Som da handler enda mer om det å gå ut i skogen. Og hva det kan gjøre for helsa vår. Det er jo nemlig noe som kalles for økoterapi eller skogsbading. Økoterapi eller skogsbading, som er utrolig spennende tema. Men det kan vi snakke mer om i en annen episode. Det skriver jeg også ganske mye om i min bok, Den opprinnelige medisinen, som du som sagt kan kjøpe på mitt nettsted katrinasurtehage.no. Jeg ønsker også veldig gjerne at dere som er glad i disse episodene i hvert fall gir meg en tommel opp på Facebook eller Spotify eller hvor du nå har sett denne podcasten.
Og dersom du har lyst å gi meg litt ekstra støtte, så kan du altså gå inn på katrinasurtehage.no og enten kjøpe noen av mine produkter eller min bok, eller scrolle helt ned på siden og gi meg en liten 50-kroning til å kjøpe mer kaffe. Fordi da vil jeg fortsette å sitte her og snakke, og dere vil få flere episoder å høre på. Det finnes også flere bonusepisoder og annet bonusinnehold snart. Jeg har ikke gitt ut noe enda, men snart finnes det det på Patreon. Det kommer jo litt an på når du lytter på denne episoden. Dersom du hører på den nå når den nettopp har kommet ut, så er det jo bare denne som har kommet ut. Men etter hvert så vil jeg altså legge ut masse, masse ekstra innhold på min Patreon-side. Den finnes det også link til på nettstedet mitt, og forhåpentligvis også i beskrivelsen av podcasten, dersom alt har fungert sånn som jeg vil at det skal. Så, det var alt for i dag. Jeg håper på å se så mange kjente fjes som mulig, og mange interessante ukjente fjes på alternativmessen i Klæbu i neste uke. Det er altså, for å gjenta meg selv, det er i Klæbu Kulturhus lørdag og søndag den 12. og 13. oktober. Og det er gratis å komme inn, og det finnes masse spennende folk som da vil være utstillere der og har ting å selge og har ting å vise frem. Jeg har hørt at det også skal være mulig å få massasje og annen behandling når den er der, så det er jo spennende å se på. Så, tusen takk for at du har giddet å høre på meg. Jeg håper at du syntes dette var spennende. Og så håper jeg på å se deg igjen i neste episode. Tusen takk skal du ha, og ha en riktig god helg. Katrinas urtepodd.